Om vi går bedre gang nå, Sheldon Fraser-Price, men Sheldon Jackson går også veldig bra. Sheldon Fraser-Price opp på siden av Sheldon Jackson, men Sheldon Jackson har avslutningen denne gangen, så kommer Sha'Carri Richardson. 10.65 centimeter skapsrekord, som skutt ut av en kanon. Den amerikanske stjernen setter hele Jamaica på plass. Du vet å komme der ute. Den toppfarten helt, helt enorm. Nå det meste glemt av problemer I en karriere som rommer det meste. Ta vare på sin første sjanse og vinner med 700 deler. Ja, det der helt fantastisk løping av Sha'Carri Richardson. Hun beviste det I forsøket. Jeg mente at hun så veldig sterk ut, og hun fikk en kjempefeil start I semifinalen. Og det viste ikke hvor god hun egentlig var, men så har hun denne frekvensen, og hun har denne motoren som faktisk akkurat nå verdens beste. Ja, det der var noe av det sjeldne. Blir nå den femte raskeste gjennom alle tider. Og bedre